Oi, hallo, alle som er tilbake. Oi, nå var det noe galt med musen min her. Jeg tenker over til den andre skjermen. Og igjen igjen nå, så må jeg fikse det. Nei, jeg er ikke nå. Ok, men velkommen tilbake til Kristian min. Jeg har rødt meg nytt. Utstyr, altså. Til jul. Og jeg beklager at dere hører noe i bakgrunnen, men det er fordi at jeg nå er en person i juleselskapet, og da tenkte jeg bare lage en video sånn kjapt. Før jeg er med de andre igjen. Så ja, da bare fortsetter jeg der jeg slapp. Eller... Oi! Fikk jeg dette da? Hvordan er det... Hva er knappen liksom? Jeg kan ikke se det, jeg. Men ja, så da har jeg hatt det fine jul. Har dere hatt det fine jul? Kommenter gjerne det. Jeg håper dere likte den der spesiale videoen min. Far Cry. Nei, Far Cry, ja. GTA 5. Så, ja. Men da tenker jeg også bare fortsette med noen main quest. Så skills, det har jeg sikkert... Ingenting. Crafting. Snart kan jeg den. Snart den. Oi. Det jeg tenkte å komme meg, det var å fortsette med main quest. Så da må jeg vel... Er det her? Nei, det er sikkert her. Finner jeg meg en bil, og så kjører jeg. Vi er snart på 100 abonnenter, folkens. Og... Det er jeg ganske glad for. Jeg setter... Oi. Ja, jeg setter tro så stor pris på at dere ser på kanalen. Og at det er for det som har vært med seg, liksom. Ja, så mange abonnenter. Tusen takk. Oi. Dere har hjulpet meg ganske mye, mange av dere i hvert fall. Og... Mange har bare vært der, bare for, ja. For å være snille, men... Mest på at dere har fulgt med har gått. Og det setter jeg utrolig stor pris på. Både meg og Marius og Marius. Men... Oi. Der er du. Nå kan de begynne å kjøre den. Og jeg beklager at musikken i bakgrunnen her kommer til å bli... Jeg har sjekket copyrighten, men... Liksom... Folk... jeg får YouTube-saver som... Selv bare sier liksom at... musikken her er noen andre, så er jeg god. Så jeg kan ikke ha reklam... Eller... Jeg tjener ikke penger på videoen her. Videoen her er bare for at dere skal ha det kjekt. Ikke for at jeg skal tjene noe. Bare så dere vet det. Men jeg får ikke noen... Jeg har ikke fått noen flagg. I hvert fall... Til nå. Jeg tror ikke jeg kommer til å få det i hvert fall. Det er vel... Jeg kommer nok bare til... Hvis jeg kommer til å få det, så er det nok bare på grunn av... Liksom... Da skal jeg få bli sinte. Kjør på en gass. Åh, kult. Tenk Nile. Åh, nei. Tror jeg bare ferdig litt sånn fort, jeg. Men jeg fikk opp-filter, så nå har dere ikke sjekket det der P-ene og det der S-ene. Det er jo ikke, jeg leser ikke på noen måte, men, eller noe sånt, men til dere, hvis jeg har en mikrofon helt inntil, så har dere meg ganske dårligt.
Nå skal det gå med ganske bra. My cousin saw Pagan at the arena almost a year ago. He was sitting in a section to himself, surrounded by the royal guard. But he hasn't come back in a while. Skal vi se. Jeg tenker det her jeg skulle da. Jeg finner meg ut, du. Det er vel her da, likevel. Ja, ja. Men altså, ordet er monitor til en Benku GL2460. Ledsham. Og så har jeg fått en... Da. Så har jeg fått en sånn... en headset, Astra 40. Med Mixamp. Og det var det jeg ble mest glad for, egentlig. Så har kjønnet han her, og så bare ferie med. Conflict Diamond, ja ja. Så nå kan jeg... Det nye headsetet mitt, det er... Astra, altså alt, så Astra 40. Headsetet, det er kåret. Blitt kåret en av verdens beste gaming headset. Det er vel... Jo, det er verdens beste gaming headset, fordi at... det var mest folk i hele verden som ville liksom rekommende dette headsetet her, altså jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare på en annen måte, men håper dere skjønner det mest folk som anbefalte det. Uff da. Skytter så mye. Oi da. Hvor sa dere? Oi sånn. Så ja. Jeg har fått en monitor, jeg har fått litt verktøy, jeg har fått ganske mye, jeg tror ikke jeg skal nevne absolutt alt jeg fikk, men ja. Og så kommer det nok en set video, snart, jeg har vært ganske drøy på det. Hva faen? Jeg var ganske drøy når det gjelder den, vent da, jeg skal ha volden litt her. Gå rett ahead, jeg er bedre på dette. Come back. So. That was close. Dhanyavaad. Good day. Yeah, yeah. Mer alarm op pakkene. Det må jeg sjekke. Ammo bag. Nei, jeg trenger sånne ting. Men jeg skal komme med sette video. Den kommer nok ganske snart. Eller jeg skal lage den ganske snart, for nå er det ganske ryddig på rommet mitt igjen. Så må jeg bare finne ut hva speksene mine er. Absolutt alle speksene.
Oi, far. Hva skal du kjøre etter Wilkman Day? Jeg trodde jeg skulle avhole meg. Dere skal få se selv. Gamepad. Nei. Kjør music off. Master, sant? Du går ikke an å få av. Liksom, du går ikke an å få... Ja. Så det er ganske drit. Jeg skal ikke ha den, ikke den på. Sånn er bare for pys. Oi! Vet du hva den må jeg ha? Den skal jeg ha. Grønn av da. Fy faen på den greien da. Jeg skal sprenge den vekk. Ja, jeg tror jeg er dum for å være bilen, jeg. Sette meg på bøsseren her. Hvor er bilen der? Der er den. Kult! Kan jeg bare fly den her bort da? Hvor skal jeg gjøre dette? Oi, sant! Jeg har hørt at mange sier at det går an å hoppe ut av i fart. Men det går nok ikke, det stemmer nok ikke. Han der, spotta han med den. Sånn, hva lett var det? De er ikke her, jeg vet det. Det pleier ikke å være tre stykk. Det er liksom aldri, det er ikke vanlig at bare tre stykk. På sånt område. Går det an å bruke grapple? Ikke mer det er flokk nå etter meg. Der er han siste, vet du. Nei, der er det en. Satan. Ah, han blir dumt. Bra.
kanskje det han skal på. Han skal på det, jeg tror. Dette videoen her kommer til å bli ganske mye av bare klatring, dessverre. Lei for det, men det må jo bare bli sånn med vekten her. Åh, vet hva jeg skal, jeg tror vet hva jeg skal gjøre. Fuck, I'm in a labyrinth. So glad you heave up that now. Jeg skal ikke komme opp igjen nå, nei. Spillet oppstår ganske mye av hopping og klatring og alt sånt. Fyr og kikken. Oi. At jeg ikke så den der? At jeg ikke så det? Og nå begynner jeg å spille med å lagge ut, som jeg sier. Skal vifte meg. Sånn. Jeg har vært det oppe sikkert. Til er ikke. Men... Se hva skjer oppe her. Åh, var nesten noe det. Jeg liker ikke det der svinging, altså. Nå svinger det gøtt og faen. Jeg klarer ikke. Det var en episode jeg ikke klarte det på Black Ops 2. Oi da, det er det som er bra da. Men.
Ingen sikkert har kjøpt den da. Jeg får aldri til det greiene med Wong sitt greiene. Oi, sant. Nei, jeg kan ikke lute han, vet du. Skal vi se. Bomb defuse. Så bare... Fort med sånn dette, så bare... Desarmen en bombe, og så... Ja. Og den er helt ny mann nå. Au. Reklamen der var jeg her klar over. Vet du hva den var? Den fortjener jeg applaus. Oi, faen. Skin en leopard, nei. Jeg har erfaring med sånne biler, altså, de kan drepe deg det. Der ser du. Kommer ganske god del. Nei, vet du hva, man rekker ikke mer den på bomb og defusen, altså. Eller... Åh, yes. Hækla heller. Jakta litt med den. Vet du hva det der... Kago-greiene, altså, de er så hendige, vet du. Neste episode skal vi prøve å få tak i forlevert det, sånn. Da snakkes vi på hele neste episode. Like av den gjennom kanal. Håper du likte videoen, ja. Og kommenter gjerne på videoen. Jeg deler gjerne med vennene dine hvis du synes det er evolusjonen. Så snakkes vi i neste episode av Far Cry 4. Ha det bra!